Mitt navn er Lars Vilberg, og jeg er partner ved KPMGs granskingsavdeling her i Stavanger. Jeg har et særskilt ansvar for det området som heter Forensic Technology, som handler om å sikre, analysere og tilrettelegge for effektiv gjennomgang av elektronisk lagret informasjon. Kundene vi jobber mye opp imot er jo advokatselskapene, som kommer til oss og ber om teknisk hjelp. En ny sak for oss kan jo være da en virksomhet som har opplevd en eller annen uønsket hendelse. Det kan være i situasjoner hvor man for eksempel har en ansatt som har gått over til en konkurrerende virksomhet, eller det har vært en gründeridé som har utviklet seg, og så tar man med seg den informasjonen da over til ny arbeidsgiver eller nytt arbeidssted. Det kan ofte være veldig kritisk for virksomheten, og da trenger de å vite hvilke tiltak de skal igangsette, og når de skal gjøre dette, og i hvilken rekkefølge. Vi bistår med avanserte systemer basert på kunstig intelligens, som tygger seg gjennom dataene, slik at man sparer både tid og kostnader. Og så går vi inn og konkret sikrer informasjonen. Og så tilrettelegger vi den på en såkalt e-discovery-plattform, hvor advokatene kan gå gjennom dataene og gjøre seg notater, tagge informasjon og ha en strukturert prosess da på gjennomgangen uten at de trenger å gjøre ting flere ganger.